Kjære dere alle sammen, hjertelig velkommen til Sandefjord. Gratulerer med dagen, folkens! Hilsen til Vestfold Parkinsonforening, Norges Parkinsonforening og alle deltakerne og ildsjelene bak denne Parkinson-jubileet. Jeg skal jo ikke legge skjul på også at når marsjen nå skulle gå i Norge, så var det med en viss fryd. Jeg så at Norges Parkinsonforbund ville satse på Vestfoldbyen Sandefjord og ikke Oslo. Det er jo her ting skjer da, og det er jo her det er finest akkurat nå. Så henger selvfølgelig valget av sted sammen med at det var Vestfold Parkinsonforening som tok dette initiativet. Og så er det her dere har ildsjelen Trygve Andersen. Marsjen er todelt. Det ene er å øke bevisstheten om Parkinsons sykdom. Det er faktisk viktig å sørge for å bli sett, for ikke å bli oversett. Og i forlengelsen av dette skal marsjen bidra til forskning og mer kunnskap om sykdommen. Men det andre forholdet ved marsjen er at mosjon rett og slett er bra. Og den beste formen for mosjon er å gå. Det gjelder ikke bare mennesker med diagnosen Parkinson, det gjelder alle. Og så kan jo det være en liten påminning om at det meste som er særlig bra for noen, som regel er særlig bra for alle. Hei! To til! Hei! Siste! Hei! Vi er ordentlig kry av Vestfold Parkinsonforening. Tenk at dere klarte å få til den første Unity Walk i Norge. Det står det respekt av. Dette med å markere dette på denne måten, det er en trend som kanskje er kommet for å bli. Og nå skal ikke jeg oppfordre dere her til å fortsette. Men det er alltid et spørsmål når man har vært så flink som man har vært denne gangen. Hvordan skal fortsettelsen være? Og til det ønsker jeg jo dere riktig masse lykke til. Og håper at det blir en fortsettelse som gjør at vi kan enda mer markere viktigheten av at folk som lider av Parkinsons sykdom, parkinsonisme, virkelig får den oppmerksomhet de fortjener. Og det arbeider vi for hver dag i Norges Parkinsonforbund, og det arbeider vi for i alle fylkes- og lokalforeningene rundt om i landet. Og det at den enkelte skal ha en så god hverdag som mulig, det er et overordnet mål. Som leder av helse- og sosialutvalget i Sandefjord er det en stor glede å se dere prege byen i dag. Dere setter fokus på det å mestre tross alle odds og heve seg over og kjempe mot en sykdom som rammer så tilfeldig og ubønnhørlig. Dere kjemper en verdifull kamp som det er viktig for oss andre å følge. Ikke minst vi som er med på å prioritere ressurser, beslutte tiltak og iverksette omsorg innen helsesektoren. Innsatsen der kan aldri bli stor nok. Men fordi sykdommen ofte rammer i godt voksen alder, så får ikke sykdommen den oppmerksomhet som den fortjener. En slik marsj som den vi har gjennomført i dag, gjør at folk blir oppmerksom på at dette er en sykdom som mange lider av. Thank you.
Dette er en dag å være stolt av. Og i dag er jeg meget stolt av både å få lov til å si at jeg er vestfolding, men også fordi jeg får lov til å være generalsekretær i denne organisasjonen. Og få lov til å være med på å se alle dere som har møtt fram i dag, noen også svært langt fra, være med på å gå denne marsjen sammen med dere og se utover dere nå i dag, det gjør inntrykk. Og vi skal fortsette å gjøre inntrykk, og vi skal fortsette å sette spor etter oss. Det er en vandringsstav, og på den står det PU-2014. Den overrekker jeg til deg, og da kan du gjette hvorfor. Da skal du ta det stav og la den vandre, og sørge for at Unity Walk blir historie, og til neste år finner du en annen by, som vil ha en annen fylke, som arrangerer dette. Kjære Parkinson-venner, jeg vil benytte anledningen til å takke dere for en fantastisk dag sammen her på Sandefjord, for marsjen som vi gikk felles fra Gokshaugen og inn til byen, for innsatsen deres, villigheten til å bevise at det vi kan, skal være en utfordring. Så neste år får vi møtes kanskje igjen i en annen by. Vi ser frem til å være sammen, men bruk vesten dere har fått. Bruk den, vær på trening, både sommer og vinter. Det er viktig å bruke den. Lykke til, vi ses!